Ifølge Pasient- og brukerombudets årsmelding er det nå store utfordringer knyttet til prioriteringer i den kommunale helsetjenesten. Det varsler om høy terskel for å få langtidssykehjemsplass i mange kommuner, og at utskrivningsklare pasienter blir prioritert framfor hjemmeboende med behov for avlastning og rehabilitering. Dette er svært alvorlig for innbyggerne i de kommunene som blir rammet. Kommunal- og moderniseringsministeren har et stort ansvar. Han står ansvarlig for kommuneøkonomien, som legger rammene for eldreomsorgen. Kan statsråden garantere at kommuneøkonomiopplegget fra regjeringen vil sikre kvaliteten i eldreomsorgen og løse utfordringene som pasient- og brukerombudene løfter opp og advarer mot i sin årsmelding? Statsråd Sanner. President, det som da er avdekket gjennom disse, det skal man ta på alvor. Det skal man ta på alvor, både de som er lokalpolitikere og vi som er nasjonale politikere. Og selvsagt har vi et ansvar, og jeg er helt enig med Toppe i at det å sikre en forutsigbar og god kommuneøkonomi, det er viktig for at kommunene nettopp skal kunne prioritere barn, skole, eldreomsorg og de andre viktige kjerneoppgavene. Jeg mener at det opplegget vi har lagt på plass, det innebærer at kommunene kan både få dekket kostnadene til pensjon og endringer i folketall. Det innebærer at man også kan prioritere viktige satsingsområder. Men dette er i bunn og grunn et kommunalt ansvar, og jeg mener at vi skal ha tillit til våre lokalpolitikere i at de foretar kloke og riktige valg, slik at man sikrer spesielt de mest sårbare blant oss.